Så funket det her da. Yeah! Velkommen til Kompis Invitational 2009 fra Aker Oppdal. Nydelig vær. Bra folk. Nei, det er jo ikke. Litt bra folk. Noen enkelte bra folk. Enkelte. Vi har en kjempefet face vi skal kjøre i dag. Ja, nå skal jeg filme den, ja. Nei, det kan, det kan vi redigere. Men ja, sånn, hva skal jeg redigere her? Gøy! Ja, for der, hvordan skal vi kjøre her da? Dundre på nedover fjellsiden, hoppe stort, hoppe langt, hoppe høyt, ha det gøy, grille pølser etterpå. Det blir egentlig best, for jeg er sulten allerede. Ja? Yes. Du fyller sjukt da? Here we go again! Again! Dirt.
in my Tommy Hilfiger hoodie. I'm gonna keep talking bullshit about you. There's nobody be frying on me. Cause I'm